Jeg heter Kristoffer Dalbak. Jeg spiller tennis, og jeg spiller det fordi jeg synes det veldig gøy å bli inspirert av spesielt Roger Federer. Jeg en grunnlinjespiller, prøver å være ganske offensiv samtidig som jeg ganske sikker. Det som positivt med at tennis en individuell idrett, at det bare du som vinner, og samtidig så det også bare du som taper, men det føles veldig deilig når du vinner. Min beste fordel i tennis at jeg ganske sikker. Jeg slår ikke så mye feil, og samtidig så klarer jeg å få ballen dit jeg vil. Mitt langsiktige mål å vinne en Grand Slam.